Denne faren vokste rarere og mer merkelig for hvert år som gikk, så ulik alle andre fedre. Denne faren var som et krokete ørkentre, skaut opp av sand på skjevt og skakt vis. «Hvorfor kan du ikke være som andre fedre?» sa ungen hans. «Hvorfor må du være en sånn spesiell far?» sa ungen hans. Men de streite fedrene var alltid på jobb. De var alltid på reise. De var alltid i telefon. De streite fedrene fikk toppjobber. De fikk elskerinne. De fikk nye familier. De streite fedrene var aldri der. Denne faren skaut opp i alle himmelretninger. Denne faren vokste mer og mer bizarr. Med døde greiner og ei krone som kvilte mot venstre. Denne faren trong ikke mykje næring. Han stod der i vær og vind, med trygge røter og strekte seg mot himmelen, som den merkeligaste faren noen gang. De kunne skjule seg hos han i storm, og de kunne søke ly hos han i regn, og de kunne sjå halve væra hos han i sol, og de kunne klatre i han i hundrevis av år.
Dette romskip må slå. Fader av sol og måne.